Riktig god morgen igjen. Jeg må... Jeg må ikke begynne å snakke før jeg har fått meg kaffe. Det funker ikke. Men jeg må rett og slett presisere litt om denne her steiketiden på pinnekjøttet. For jeg rotet vist litt i går. Si, i utgangspunktet er det 12 timer steiketid det snakker om. Hvorav nesten hele tiden skal være på 100 grader. Og så skal du da etter sånn... cirka 5-5,5 timer snu pinnekjøttet, og en time, kanskje litt før det, så skal du ta av folien og så skru opp varmen til 150 cirka, og så må du se på, og så passe på at du får stekt det på begge sider, sånn at du får den gyllene fargen på begge sider, etter at du har slått over flødig væske. Det er riktig sånn som jeg sa. Men så sa jeg da hvis det at du ikke gidder stå opp klokka 5 om morgenen for eksempel, eller 7 om morgenen, eller hva tid du ikke orker stå opp, så setter du det på før du legger deg, på 50 grader. Og så trenger du ikke stå opp sånn som jeg, med en misforståelse, sa 12 timer før for å skru av varmen. Neida, det står på 50 grader til du står opp. Deretter øker du varmen. Og jeg sa til 90 grader, se at det har stått i veldig mange timer. Hvis du har sovet nesten hele natten gjennom sånn 9-10 timer, så holder det nok å sette det opp til 75 år til å begynne med. Bare prøv deg litt fram. Se, bruk øynene. Det som faktisk er helt tillatt, det er å ta pinnekjøttet ut midt i prosessen, åpne på folien, se hvordan det ser ut, og pakke folien godt igjen, og så sette det inn. Det er også helt tillatt. Jeg vil ikke være ansvarlig for at noen lager for tørt pinnekjøtt, så vær forsiktig med for mye varme, men det skal jo være steikt også. Nei, så bruk øynene på slutten, det er vel egentlig det som jeg sier. Det var den tabben jeg gjorde i går. Så det er det da, hvor i all verden får du fatt i pinnekjøtt i Spania? Ja, det er ikke så lett. Vi pleier å ta med pinnekjøtt når vi er i Norge, sånn til påske, eller før jul. Pinnekjøttet holder jo nok så lenge da. Det du kan gjøre, hvis du kjøper pinnekjøtt i Norge og har med deg, så kan du hive det i fryseren. Altså den datoen som står på pinnekjøttet, det er jo da hvis det ikke er kjølt. Mens pinnekjøtt kan fryses, og da har det bortimot ubegrenset holdbarhet hvis du har pinnekjøtt i fryseren. Så ta med det. Frys den her. Ha det neste år også. Får du noen på besøk, får de da ta med pinnekjøtt i, kan ha de på håndbagasjen, du kan ha de i en sjekket bagasje, ingen problem, pinnekjøtt er lov å ha med på fly. Så var det dette med tilbehør da. Kohlrabistappe er selvfølgelig best lagt av kohlrabi, av folk som kan lage kohlrabi, og gjetter meg og Eivind kan lage kohlrabi, men det er voldsomt anstrengende. Så for de aller fleste, så vil jeg si at en Toro påsekohlrabistappe er faktisk et bedre alternativ. Da slipper du å stampe deg hel, og så er han lagt etter en veldig god oppskrift, den der påsestappen. Og hvis, spesielt hvis du skal ha den med deg til Spania, for du får jo ikke kohlrabistappe i Spania, så for all del, ta med påser. Ta med en ekstra påse, der står litt små porsjoner, sånn at det... Vi pleier å servere det med bruk av to påser Toro kohlrabistappe. Og så er det det at du trenger ikke si til gjesten at det er påsestappe. Så vil du få skrøyd, og det var en god stappe du lagde. Ellers kokte poteter, jeg vil anbefale å ikke koke de lenge. De skal være harde i senteret potetene, men det er min smak. Noen liker medende poteter, det er deres smak, det vil ikke jeg ha. Nei, de skal være harde, men de skal selvfølgelig ikke være... De skal være gjennomkokte, men ikke mer enn det. Sånn 20-25 minutter maks koketid vil jeg si på poteter. Serveres med rosenkål, de skal også være harde. Du kan si at å få fatt i ferske rosenkål i Spania i dag, det er jo helt umulig. Men de har noen veldig gode frosne her oppe på Mercadona.
Rosenkål kan du si at hvis du hiver de i kaldt vatten og koker de opp, så er de ferdig omtrent i det vattnet koker. Altså overkokte rosenkål er ikke godt, de skal også være litt harde. Det er vel egentlig det som er av standard tilbehør. Ja, smeltet smør med gressløk vil jeg jo si tingen. Noen bruker denne skyen fra steikingen, den er ikke noe god. I hvert fall ikke hvis du har steikt i 18 timer, da begynner den å smake veldig sånn. Men mange gjør det. Jeg synes ikke det er godt. Ikke ødelegg pinnekjøttet med dårlig steikesky. Nei, smelt skikkelig salt bondesmør og tilsett litt persille. Og gjør du det her i Spania, så kjøp Hacendado sin salte. Det er jo Hacendado, det husmerket til Mercadona. Kjøp den salte smøren deres, og så kan du kjøpe en sånn boks med tørka persille og så strø på. For det at det kan være vanskelig å finne fersk persille også akkurat nå. Jeg så på Mercadona, de hadde ikke. Av og til har de, det varierer litt, men den der tørka persillen går helt fint den også. Ja, så får dere bare rett og slett pass på at det ikke blir for tørt. For tørt pinnekjøtt er ikke godt, men når du har steikt det i 12 timer eller mer, så blir det helt fantastisk godt. Jeg har også prøvd å steke pinnekjøtt i over 24 timer. Da lå jo steiketemperaturen sånn stort sett på mellom 50 og 70 grader. Helt på slutten så hadde vi vel litt oppe i 150 grader for å få den der gylne fargen på det. Det blir også veldig godt. Så det går an å eksperimentere. Så vil jeg bare ønske dere alle sammen riktig, riktig god fornøyelse med det gode møre pinnekjøttet. Det er bare helt topp med langstekt pinnekjøtt. Ha en riktig god dag. Ja, riktig god morgen. Uff, for et forferdelig vær. Dere hører sikkert sånn dunkelyder i bakgrunnen her. Det er regnet som treffer bakken rett i patioen her. Ja, vi har hatt noen brukende dager, men nå har det i hvert fall tatt seg minst en dag pause det fine været vårt. Og som en innbygger i Vestlandets hovedstad, så hater jeg regn. Ja, jeg har fått mer enn nok av det i Stavanger, altså. Ja, for det er Stavanger som er Vestlandets hovedstad, du visste jo det selvfølgelig. Jeg har blitt bedt om å komme med oppskriften min på langsteikt pinnekjøtt. Den ligger på YouTube, men det er håpløst på YouTube. Jeg prøvde å søke jeg også, det var noen andre som hadde gjort det. De fant den ikke, jeg finner den ikke. Men der ligger altså en med bilder av pinnekjøtt på YouTube fra i fjor. Som jeg godt kunne tenkt meg å funne igjen da. Men jeg har så mange videoer på YouTube. Om jeg søker etter pinnekjøtt oppskriften på YouTube, så finner jeg den ikke. Så jeg skal ta det her nå. Men jeg må først bare si litt om disse her nyhetene som jeg hørte da. Som sagt, Stavanger er Vestlandets hovedstad, det vet jo alle. Og nå driver de og forhandler om Stavanger skal slå seg sammen, eller Rogaland da, skal slå seg sammen med de tre andre fylkene. Hva er det? Hordaland, det ene heter det vel, og så det andre heter det Sogn og Fjordane. Altså, det er det mest sinnssyke jeg har hørt. Altså, bare hør litt på argumentene fra folk som bor i Dalane. Det synes jeg var veldig godt sagt, det folk fra Dalane sa i dag. Men altså, ærlig talt altså, Stavanger er jo de som har hele æren for det norske oljefondet. Hadde det ikke vært for Arne Rettedal, hadde vi ikke hatt et oljefond i Norge. Det vet også alle. Så at Stavanger skal forbli Vestlandets hovedstad, det er bare rett og slett et krav, altså.
men kanskje gi konsesjoner til Bergen, til Stavanger som er Vestlandets hovedstad, til Stavanger alle kan takke for rikdommen vår. Uten Arne Rettedal hadde det aldri vært oljeproduksjon i Norge. Arne Rettedal er helten. Stavanger er Vestlandets hovedstad. Er det greit? Så var det pinnekjøttoppskriften. Ja, jeg vet jo det at hver eneste julaften, og for så vidt hele julehelgen da, så sånn. Nyttårsaften også for den saks skyld, og mange som spiser pinnekjøtt også, da havner folk med saltforgiftning og hypertension på sykehuset. Hvordan unngår du det? Jo, i stedet for å vanne ut pinnekjøttet bare i ett døgn, så vanner du det ut i to døgn. Første dagen så skifter du vatten sånn 2-3 ganger. Andre dagen, ja, omtrent det samme. Sånn ikke hele veien, men du skifter i hvert fall ikke mindre enn 3 ganger til dagen. Ja, andre dagen tror jeg vil skifte vattnet 4 ganger. Og 2-3 ganger den første dagen. Og så selvfølgelig, når du vanner ut pinnekjøttet, så fjerner du jo konserveringsmidlet. Så da vil jeg da anbefale sånn etter første vannskift, og rett og slett ha pinnekjøttet i kjøleskapet mens du vanner det ut. For det at det er jo konserveringsmidlet du fjerne når du vanner ut pinnekjøttet. Så 2 dagers utvanning og i kjøleskap. Så tar du da langpannen, den smører du med smør. Det får du jo fatt i til og med i Spania, så ikke bruk olivenolje. Olivenolje anbefales ikke i den sammenhengen. Jeg bruker vanlig smør med vanlig salt. Norsk bondesmørene på fatt i det hadde jo vært utmerket. Men den Hacendado som de har her på Mercadona med salt, den er helt ok den. Den smører du et tjukt lag over langpannen, og så skjærer du av noen stykker og hiver som smørklatter oppi. Så legger du pinnekjøttet ikke oppå hverandre. Du må plassere hvert stykke med siden av hverandre, sånn at alle har en overflate, eller gjerne en side da, sånn opp mot toppen, sånn at du kan se hvert eneste. Du må ikke legge noen ting oppå. I langpannen så skal det da være altså en blanding mellom smør og vatten. Og vattnet det skal sammen med det smelte smøret dekke sånn, ja, halvparten av høyden på pinnekjøttet når det ligger i langpannen. For det at du skal jo nå ha en sånn mellomting mellom koking og steiking som skal foregå. For du har jo ikke kokt på pinnekjøttet, det skal bare rett i langpannen. Så dekker du dette til med folie. Så er det at du skal i hvert fall steke det i minst 12 timer. Og si at du vil servere pinnekjøtt klokka 5, for eksempel. Det er mange som gjør det. Mange som spiser julemiddag klokka 5. Så må du altså opp i 4-tiden om natten for å gjøre klar dette her, for å få det i ovnen til klokka 5 om natten. Og det er ikke så kjekt. Nei, du kan ta og bruke 18 timers steketid. Da setter du det på sånn før du legger deg. Sånn. Det trenger ikke være 18 timer heller, det kan bare være 12 timer pluss en natt. Hvis det blir 16 timer, så går jo det også. Men i hvert fall, du starter på 50 grader med folie som dekker hele kjøttet. Så står det da til 12 timer før du skal servere dette på 50 grader. Da skrur du temperaturen opp til 90 grader. Du kan si at hvis du ikke har steikt pinnekjøttet om natten, hvis du skal ha 12 timer steiketid, så starter du på 100 grader. Og det er 100 grader som er hovedsteiketemperaturen. En sånn midtveis i denne steikeprosessen, altså midtveis i de 12 timene, litt før, kanskje etter 5 timer eller noe sånt. Ja, jeg vil si etter 5 timer. Så tar du pinnekjøttet ut av ovnen, og så snur du hvert eneste stykke rundt. Så kan du vurdere om væskenivået har øket, for du skal jo ikke ha
et drukna pinnekjøtt, for å si det sånn. Altså, det hender jo at vannstanden og væskestanden etter hvert, etter når det har stått så lenge i, at den har øket. Så da slår du av den overskuddet, sånn at det fremdeles ligger sånn rundt omkring halve høyden av kjøttet i langpannen. Så er det på med folie og inn med pinnekjøttet, ja, i en sånn cirka 4,5-5 timer til. Sånn en halvannen til en time før serveringen er klar. Da tar du pinnekjøttet ut, og nå må du virkelig inspisere. Fordi at litt avhengig av stykkenes størrelse, hvor tett de ligger, så er de ikke helt ferdig steikte. Men de er voldsomt møre, så når du nå begynner å røre kjøttet, så slipper det beinene. Så husk på det, hvis du vil at kjøttet skal sitte på beinet, så bruk i hvert fall to sånne gripeinstrumenter på hvert stykke når du snur det, sånn at du ikke bare sitter med løst bein og løst kjøtt. Men det er jo hensikten, det skal jo bli så mørt at det virkelig slipper. Nå tar du og slår av en god del av denne her væsken du har. Den skal være ikke helt tørt. Det må være sånn at ikke dette blir svidd. Og så øker du temperaturen fra 100 grader til, ja, noen sier 200, men da synes jeg det er lett for å bli tørt. Altså, så jeg vil si, prøv deg på 150 grader, men uten folie. Og så se etter en halv time hvordan det ser ut. Så snur du det, og la du få en halv time der. Og nå er det ikke så farlig om det havner litt oppå hverandre. For nå er det ikke folie på, nå kommer varmen mer til. Men bare vurder det, for det skal jo være steikt, men det skal bare være så vidt steikt. Så det du ender opp med, det er at etter ca. 12 timer etter at du begynte med den virkelige steikingen, ikke den om natten, så er pinnekjøttet klar til servering. Og det er da bare helt nydelig. Det er så mørt, så mørt, så mørt. Men som sagt, bruk øynene når du, etter at du skrur opp temperaturen. Og noen få ganger så kan jeg være enig med de som sier at du skal opp i 200 grader også da, på slutten. Men jeg vil si, prøv 150 grader først da, og så se, bruk gjerne litt lengre tid. Altså, det som gjør maten god, det er tid. Det nytter ikke å prøve å tro at du skal lage god mat på kort tid. Altså, her var det en kamerat som sitter inne i stua her nå. I forrige uke så tok han og steikte et stykke med steik i, ja, hvor lange tid var den steikte da? I 2,5 dag. Det var jo bare nydelig. Det ble stekt på 50 grader i 2,5 dag. Altså, langtidssteking, det er tingen. Ja, det var det. Over 10 minutter, uten innblanding av Gustav eller noen ting her i dag. Jeg tenkte jeg skulle vise noen julestemninger fra Merida. Denne byen her har jo alltid hatt fantastisk flotte juledekorasjoner. I år er det ganske redusert. Du vet, byen er så fattig nå, har nesten ikke råd til å rente bassikker en gang, så det, jeg synes det er greit å spare på julepynten og prioritere, ja, folk som bor i byen da. Det er litt igjen, som jeg skal se, det er helt på slutten. Men så har vi en jernbanebro, sier jeg, det har vi også. Det var fint om de hadde gjort det på jernbanebroen også, men på bilbroen. Der ser det ut som de holder på å lage et fotgjengerfelt på siden. Det hadde vært enormt kult. Og der holder de på å slå ned en kant med vatten. Tenk om du skulle se det, og så kommer julestemningene fra Merida etterpå.
Ja, det var et forferdelig bråk, altså. Sinnssykt bråk, men jeg håper det blir et bra fotgjengerfelt. Det hadde redusert gåavstanden til for eksempel til El Prado-bydelen der bilverkstedet ligger. Det hadde redusert gåavstanden til omtrent halvparten. Så vi håper på det. Ja, julestemninger som sagt. Merida har pleid å ha alt for mye av det. I år er det relativt lite. Her er det. Dere får ha en riktig god dag. Så forhåpentligvis mye bedre enn oss. Ja, ta oss og se på været her først før vi ser på julestemningen. Eller skal dere se hvor gale man har det. Ja, ha det godt. Ja, se her. Hvordan det regner. En som kommer springende i shorts. Galne mennesker. Ja, ja. Det var noe av det galneste jeg har sett på lenge. Nei, se her. Men det eneste som er bra, det er i hvert fall ingen som helst fare for at vi skal få en hvite jul. Ja, men garantert ingen hvit jul. Det er nok ikke så verst bare det. Vi har vært en tur ned i sentrum for å sjekke julestemningen og se hvordan juledekorasjonene ser ut. Tidligere om årene har det vært i meste laget med juledekorasjoner i en by som har problemer med å betale rentabassikket. Men nå, i år, så synes jeg det var voldsomt lite. Dette juletreet her, det er sikkert ikke kommunalt engang, det er sikkert bar som har satt det opp. Hvis noen synes at det der verne som står i London, det norske juletreet, ser ut som en gurk, så agurk, så ser man dette her ut som en ekstra dårlig råtten agurk, for den er jo rød. Agurker og juletreer skal ikke være røde. Vi gikk ned på plassen, der var det en brandbil, eller ikke helt hva som skjedde. Jeg tror ikke det var store greiene. De lager så mye mat, så hadde jeg gjerne tatt fyr i en smultgryde eller noe sånt. Det var i hvert fall ingenting å se. Og på plassene var det relativt lite julelys i forhold til tidligere. Jeg hadde sagt at denne har relativt fine lyssleden her da. Men en, ikke sånn 10 eller 20 av de, nei en. Men som sagt altså, Merida er jo en veldig fattig by. Så det er jo lurt å bruke pengene på de fattige i stedet for på juledekorasjoner. Så det blir litt mindre for hvert år som går. I fjor var det noe riktig mye mer enn dette da, men for to år siden da var det jo helt sinnssykt. Da synes jeg det var alt for galt å ha så mye lys og så mye dekorasjoner. Her på plassene har de til og med en gang i tiden vært skjøytis om vinteren. Produsert av en svær kjøleaggregat. Så isen den tinte jo på 5 minutter når de slo av det da. Det også kostet for mye for byen, synes jeg. Belysningen på Ayodamentoen er jo til stede, men ikke i samme grad som tidligere. Det har vært mye mer lys der og tidligere. Puerta de Villa, der så det i hvert fall fint nok ut. Selv om det også er mye mindre dekorert enn tidligere. Men er jo ikke jeg så veldig glad i disse juledekorasjonene, det er en helt annen ting. Nei, jeg vil bare ønske dere alle sammen en riktig god jul hvis vi ikke snakkes før jul. Ha det riktig godt. If you don't have any art, you're pretty much lost.